Hei, folkens. Jeg klipper meg som dere ser. Ganske så kort. Så da vet dere det. Jeg veldig fornøyd. Godt å få kort hår. Så ja. Jeg skal vise dere den stilen. Jeg sitter i vindueskarmen, som dere også ser. Det er ny bas, som dere også ser. Jeg er sorry for å se. Så ja, jeg kan vise dere hvordan det ser ut. Jeg filmer meg selv i vinduet, og det er et speil. Jeg filmer telefonen nå, fordi at jeg har ikke noen GoPro akkurat nå. Ikke noen GoPro nå. Nei, bare ikke det. Men hvis jeg gjør sånn her, så bare... Det er så god rart. Jeg sitter i vindueskarmen. Det var en IPA. Jeg bare sitter her nå. Jeg bare sitter. Så det var videoen. Jeg håper du likte den, og gjerne kan abonner, så ser vi en helt annen gang. Ha det!